Klokka er rett før 7. Jeg er fryktelig trøtt, men jeg er også fryktelig sulten, så derfor så har jeg stått opp for å spise litt. Jeg tror jeg kommer til å gå og legge meg igjen, men jeg får se. Jeg vurderer å ta på meg ny neglelakk i dag, så jeg tror jeg skal gjøre det mens jeg spiser frokost, og så kan ta så kanskje tørke litt ekstra mens jeg sover litt tidlig etterpå, og så skal jeg redigere litt i dag. Jeg tror faktisk jeg skal begynne å redigere de første Vlogmas-videoene. Jeg har fått tatt på meg neglelakk. Fargen jeg har på meg nå er Rock the Runway, igjen fra Essie sin gel neglelakk type. Og så er det da topcoaten på toppen, selvfølgelig. Jeg og Guru skal filme litt Vlogmas-videoer i morgen sammen med mamma. Så da tenkte jeg at det da passer å ha på seg røde neglelakk. Jeg fikk sove litt til, så nå er neglelakken tørr, går jeg fra. Jeg sov i cirka 1,5 timer, og det var egentlig litt deilig. Det er veldig rart å ha på seg, jeg kaller det knæsj farge, men det er jo ikke knæsj farge. Men jeg merker det at det er lenge siden jeg har hatt på meg så lys. Nå hadde jeg på meg svart sist, og så tror jeg... Og så var det en stund jeg ikke hadde på meg neglelakk, for jeg trodde jeg skulle opereres. Og så har jeg hatt på meg den mørke røde jeg har, som heter Bubbles Only eller et eller annet. Så det er en stund siden jeg har hatt på meg en så rød. Men jeg digger det, dere vet at jeg elsker rød på neglene og svart for den slags skyld. Pluss at det passer veldig fint til Vlogmas da. Jeg digger at vi har begynt å filme Vlogmas-videoer. Jeg tenkte jeg nå skulle se om jeg kunne få redigert litt Vlogmas-videoer. I hvert fall begynne. Vi har filmet 2 stykker som er ferdig, så jeg tenkte at jeg skulle da redigere den som skal ut først. Det er vel dag 6, om ikke jeg tar helt feil. Men vi har ikke introen enda da, for den har vi ikke fått planlagt den ferdig, og så pluss at det skal være noen klipp fra videoer og sånn, så vi må jo filme litt flere videoer. Men jeg gleder meg til å se hvordan introen blir, og det er en av de mest spennende tingene med Vlogmas, det er liksom Vlogmas introen, og den vet jeg at dere er veldig spent på. God morgen! Klokka er snart 11, tror jeg. Petter har vært våken med Mikkel en gang tidligere i dag. Jeg våkna selvfølgelig også, men det var Petter som matet og sånn. Og så har vi sovet litt til. Så nå er det på tide å stå opp. Vi skal spise frokost. Mikkel skal snart ha litt grøt. I dag så skal jeg kanskje på en sånn jentekveld hos Maria, uten barn. Så det blir jo kjempekoselig. Vi får se, det er litt sånn utvikler enda, men mest sannsynlig så blir det en liten jentekveld hos Maria i dag. Da har jeg begynt å lagre årets andre Vlogmas-video som er ferdig redigert. Og den ble ganske lang. Vi har badet Mikkel, og nå ligger han nede for første luren sin i dag. Så Petter drar seg et bad. Jeg sitter på sofaen, jeg skal spille litt Toy Blast før jeg skal rydde ut av oppvaskmaskinen. Den er ikke helt ferdig enda. Så da finner jeg på noe annet frem til den er klar. Nå blir det 5 minutter på sofaen først, eller 12 minutter for å være nøyaktig, for det er så lenge det er til oppvaskmaskinen er ferdig. Jeg har begynt å redigere bloopers-videoen for Vlogmas, så det er den videoen som skal ut 24. desember. Så det er bloopers fra vi filmet Vlogmas til i fjor, men jeg synes det var litt morsomt at jeg redigerer den i dag, for som dere ser, øverst hjørnet her, det er lørdag 16. oktober, og så hører vi på her. Nå er det begynnelsen, nei da det er ikke, hva er det nå, midten av oktober?
Hva er datum i dag? 16. Nei, det er så mye. Jeg lover at den lille kommentaren jeg har her er ikke så ille som det høres ut som. Vet du hva jeg savner, Gro? De pepperkakene, eller de, jeg vet ikke om det var pepperkake, men de kakene som fikk på Steinskolen barnehagen når vi var ute og møtte den skumle mannen. Altså, det er jo som spise Sahara. Den var drittørre. Å, jeg synes den var kjempegod. Oi. Hans skumle mann, altså det var et arrangement for barnehagen. Jeg husker ikke hvem det var, men det var i forbindelse med noen feiringgreier, så gikk vi med sånne lykter og greier, og så sang vi, og så kom da denne mannen og ga oss kaker, men jeg og Guro syntes alltid han var så skummel, men det bare hørtes så veldig ille ut måten jeg sier det i det klippet her. I fjor så fikk jo Cornelia vært her, jeg tror hun var her. Det var jo på høsten en gang, men hun fikk jo vært med i en bloggmess-video, og I love it. Jeg får meg til å innse hvor mye jeg savner henne. Så nå må vi snart treffes. Men jeg digger det her. Jeg la det ut på Instagram story så. Hei, velkommen til Norge. Du snakker. Du er ikke med å røpe den. Jeg får røpe innen den som ser. Ja. Så det sier jeg ikke hva som skal fortale deg. Velkommen. Jeg fortalte det siste gang. Ja. Det var jo noen tullinger som anklagde Cornelia å være den som røpet at Guro var gravid på Jodel. Det var det vi drev og tullet med. Tid for litt mat, og jeg tenkte jeg skulle lage meg en litt blanding av ting, egentlig. Jeg fikk med meg en bakt potet hjem fra Guro Petter i går, så jeg tenkte jeg skulle dele den opp og så steke halve nå. Så jeg deler den bare i biter. Oppi her så er det litt soppstuing som jeg skal varme opp. Og så lager jeg med eggerøra et egg, litt melk og hvitløkspulver og pepper. You got me tiptoeing around you like you made of glass. Got an invincible fence letting everyone know not to trespass. Har fått spilt litt Toy Blast, og nå har jeg tømt oppvaskmaskinen, satt på ny, og holder på å koke. Ja, koke vann! Jeg har også fått vaska kjøkkenbenken ved oppvaskmaskinen her. Så nå er det helt rent og ryddig rundt melkemaskinen, holdt jeg på å si. Og så har jeg også håndvaska en del oppvask som jeg er nødt til å tørke. I november så er det jo farsdag. Ja, det er det farsdag. Vi feiret farsdagen i fjor også. Ja. Petter fikk bare et kort, tror jeg. Jeg husker ikke hva han fikk, men jeg tror han fikk et kort i hvert fall. For vi feiret morsdag og farsdagen mens jeg var gravid, fordi vi skulle jo ha barn. Men jeg begynte jo å føde på morsdagen, så jo, som også var Valentine's Day og fastelavnssøndagen, og så fødte jeg jo dagen etter. Så det ble liksom ikke noe feiring sånn sett der da. Men i år så er det jo første, la oss kalle det ordentlig farsdagen til Petter. Og jeg er så usikker på hva jeg skal gi inn. Så hvis dere har noen gode forslag til farsdagsgaver, så kan dere jo legge igjen en kommentar, eller noe jeg og Mikkel kan gjøre for han da, på farsdagen. Så setter vi veldig pris på det. Vi skal på jentekveld hos Maria i dag, sammen med Mari, og Guro skal også dit selvfølgelig. Så jeg skal snart gå i dusjen, så jeg får ordne meg litt rann. Ser litt ok ut i hvert fall. Men jeg og Guro kommer derfor til å avslutte vloggen før vi drar opp der i dag. For vi vet ikke helt hvor lenge vi blir. Der oppe kommer vi ikke til å vlogge, fordi vi er sammen med noen som ikke har lyst til å være på kamera. Og derfor så fant vi ut at vi hadde lyst til å ta bare kvelden til oss fire til å være sammen. Og så slipper Guro å tenke på å redigere vloggen når hun kommer hjem. Hvis det er veldig sent tid, nå skal jeg opp med Mikkel i morgen, så redigerer jeg vloggen før vi drar opp der. Vi skal ikke være der før klokka 7, så vi fant ut at vi gjør det sånn. Det er ikke veldig ofte jeg og Guro avslutter vloggen så tidlig, men i dag så tenkte vi det at da tar vi oss friheten til å gjøre det. Det føles veldig rart ut å skulle si natta nå, men jeg skal bare gå i dusjen, og så skal jeg få redigert vloggen. God kveld, kan jeg kanskje si, i søvn. Men vi ses i morgen for en ny dag. I morgen så kommer mamma en tur, og vi skal filme litt videoer og stasj, så da kommer dere helt klart å se mamma i vloggen. Ha en kjempefin søndag, og så ses vi i morgen. Mikkel er på sin lur nummer 2. Petter tar også en liten hvil. Jeg sitter og spiller litt Toy Blast igjen etter en veldig deilig middag. Nå skal jeg avslutte. Det er jo fortsatt ganske tidlig, men
Vi kommer ikke til å vlogge noe når vi på jentekveld hos Maria I dag. Så derfor så hadde vi lyst til å redigere før vi dro, for da vi vet jo ikke hvor sent vi hjemme. Så jeg sier nå bare tusen takk for I dag. Håper dere har hatt en kjempefin lørdag, og så ses vi I morgen.